muskulaturen her fremme på brystet, den blir ofte stram, bidrar til å løfte brystkassa opp, og også til å trekke oss sammen. Så det kan være fint å spenne av og strekke på den muskulaturen. Så jeg kan legge hånda på brystbeinet, det beinet som ligger her, med håndbakken min litt sånn, og så henge meg litt fast her, og så kan jeg bruke den andre armen og skyve og dra litt nedover. Drar jeg litt i brystbeinet, så tar jeg med seg litt muskulatur nedover. Jeg kan også legge hendene litt mer direkte på brystmuskulaturen her. Her er da kragebeinet. Så jeg kan gå litt rett. Og så går jeg på muskulaturen her, brystmuskulaturen, under kragebeinet. Der. Legg håndbakken der også, og drar nedover. Så jeg starter rett under kragebeinet, og så beveger jeg meg litt nedover. Så nå snakker jeg bare litt til muskulaturen, rolig, skyver litt nedover, gir et lite innspill til at den kan spenne av. Og så kan jeg også la hånda ligge der, og så trekke hodet litt vekk derifra. Jeg kjenner at det strekker. Så det er litt av funksjonen til muskulaturen her som går videre oppover, er jo på en måte å trekke disse områdene mot hverandre og løfte brystkassa opp. Så det å gjøre det motsatte da, trekke brystet og muskulaturen nedover, og så trekke hodet vekk derifra. Du kjenner antagelig, i hvert fall hvis du er litt stiv sånn som meg da, at det drar godt.